kanal. I dag så sitter jeg her, og det her er altså en veldig etterspurt video. I hvert fall veldig mange av seerne mine har spurt om denne videoen her på Snapchat. Så det her er liksom ikke med for skryting og ja, det er ikke en skrytevideo. Hvis du synes dette er en skrytevideo, så anbefaler jeg at du bare klikker ut nå av videoen, og så ser du på en annen awesome video. Så folkens, nå tror jeg vi bare skal sette i gang. I dag så skal jeg vise dere mine julegaver 2017, og forresten, godt nyttår folkens. I dag er det 1. januar 2018, utrolig, utrolig kult, og jeg har tenkt å gjøre 2018 til det beste året til nå. Så folkens, hvis du har lyst til å hjelpe meg, så gjerne gi en tommel opp, og abonner på kanalen hvis du har gjort det. Nå skal jeg sette i gang, kjør video. No. No. Jeg skal altså vise dere hva jeg fikk til jul 2017. Jeg kan starte med denne genseren her. Den fikk jeg altså av mamma og pappa. Hvis dere ser her, det er altså en Vikafjell ullgenser. Utrolig fett, utrolig fett. Egentlig så var det jeg og broren min, fordi vi fikk prikklig, bare så han fikk i blå eller noe sånt. Og jeg fikk i den rosa, hvit og grå. Men egentlig så var det vi som plukket dem ut, fordi pappa spurte om vi kunne finne noe. Det var fint da, en ullgenser på sport. Gikk vi inn og så fant vi det, og så ja, så... Så han kjøpte det med pakkene mine, for jeg er veldig glad i å pakke gaver, så det var faktisk jeg som pakket inn det. Både den genser her og den til broren min, men folkens, vi hopper på neste ting. Jeg fikk ikke så veldig mye klær, jeg fikk bare den genseren her, og så fikk jeg denne genseren her. Den fikk jeg da av Katrine, firemenningen min. Utrolig fin, det er sånn der... grå og hvit på en måte, ganske fint stoff, og det er veldig deilig å behage sånn stretchy stoff da. Så det var utrolig fin genser. Men utrolig fin, Katrine, tusen hjertelig takk. Hvis dere kjenner meg utrolig godt, så vet dere kanskje at jeg ikke liker sjokolade. Jeg fikk faktisk utrolig mye sjokolade. Her fikk jeg i hvert fall en del toffer og sånn. Tre toffer i hvert fall. Og så fikk jeg en melksjokoladeplate. Jeg vet ikke, helnøtt med hasselnøtter eller noe sånn melksjokoladeplate. Og siden jeg ikke liker sjokolade, så er det første vann til mølla. Det ringte ikke på. Det er ingen som har lyst til å ha sjokolade. Må jeg se klare å spise det her nå? Ja, folkens, gjerne bare kom på besøk, ring på den dørplakka, og så skal du få litt sjokolade av meg, vet du. Jeg fikk også tyggis. Ekstra tyggis å ha her. Ja, jeg fikk utrolig, utrolig mye sokker. Jeg skjønner ikke, jeg fikk dere sokker til jul, fordi jeg fikk utrolig mye. Ok, her fikk jeg to par, her fikk jeg et rosa par, her fikk jeg noen svarte, her fikk jeg en strømpebukse, og her fikk jeg noen ullsokker. Jeg fikk utrolig, utrolig mye sokker, så tusen hjertelig takk. Jeg ønsket meg egentlig for det meste penger, så alle penger jeg fikk, jeg ligger da i den konflikten her. Jeg gidder ikke også å si hvor mye jeg fikk. Jeg vet at det er mange som kanskje har fått mye mer penger enn meg, og noen har kanskje fått mindre enn meg og sånn. Så jeg gidder ikke å skryte av det, eller... Ja. Taran, altså Spritehot, kanalen som henne står der. Gjerne sjekk henne ut, og av henne så fikk jeg ostepopp, en maxibag. 450 gram, utrolig mye ostepopp. Jeg har egentlig utrolig mye ostepopp fra før, men tusen takk, tusen takk. Jeg har i hvert fall utrolig mye til gjester og sånn da, så det er jo utrolig kjekt. Så fikk jeg sånn der kortholder av henne her, så kan jeg klistre den på mobilen, helst på en deksel kanskje da. Nå er ikke jeg på dekselet mitt. Jeg fikk også en ganske kul sånn der penne av hun. Så er det en sånn touchpen der, og så er det en vanlig pen på siden her. Hvis du ser det, så den kan jeg liksom skrive med. Så den var utrolig fet, og så er de rosa og faktisk underbukser. Ja, underbukser. En lilla en, og så fikk jeg en rosa en. Kule farger å ha som underbukser, må jeg si. Veldig, veldig kult. Tusen takk til dem som gikk meg her. Og så fikk jeg en deodorant, en deo. Den lukter utrolig godt, må jeg si. Tusen takk for det, og så fikk jeg en sånn... Ok, to sek. Og det er våren. Hello. Kommer jeg? Endelig! Jeg er ved Oda nå. Ok, nice. Jeg driver og bare spiller inn en video om hva jeg fikk til julegave fra 2017. Jeg har bare så vidt noe vi viser igjen, så jeg må slappe meg. Ok, ha det bra, Varin. Ha det. Så dere hørte, hun kommer nå straks. Hun er rett borte her. Hun er kanskje 30 meter unna. Så vi går videre. Jeg fikk en sånn her, jeg vet ikke om jeg fikk den da, men jeg fikk en liten sånn, men jeg liker ikke sånn, så først måtte jeg melde der også. Også Julie, klassen min, Julie Steffensen,
fikk jeg en utrolig fin toalettveske her. Karitrå og greier. Tusen hjertelig takk, Julie Steffensen. Den var utrolig kul. Jeg sitter faktisk ved siden av henne i klasserommet. Så her ser du Karitrå-merket. Det er real. Jeg fikk også enda mer sjokolade her. Jeg husker ikke hva det heter. Altså sånn konfekt eller noe sånt. Så var det sånn gulleske da. Og så oppi her ligger det da liksom sånne skikkelig kule sjokolader som er så gode som voksen synes da. Og så er det enda mer under. Det er tre rader eller fire rader, jeg vet ikke. Neste ting er altså denne her, de hobby som jeg fikk av søskenbarna mine. Men oppi her så er det forskjellige ting til å lage nisser og sånt. Så følger det med en sånn bruksanvisning. Her som viser deg hvordan du kan lage forskjellige ting ut av nisser og sånt. Så det er masse sånn der utstyr oppi her da, til å lage nisser. Jeg kan vise deg, her er det sånn tidsskjerm. Sånne her. Nei, vet du hva? Jeg husker ikke hva ting heter. Det er lenge til jeg har gått på barneskolen. Det var på barneskolen vi gjorde sånne her, så det er gode minner, ass. Men folkens, det er alt jeg fikk til jul. Hvis noen har glemt noe, så vet jeg ikke det, fordi jeg har... Ding dong! Ok, folkens, tusen hjertelig takk for å se på videoen. Husk å legge igjen en stor tommel opp, og har du ikke abonnert, så anbefaler jeg å gjøre det nå. Kommenter noe kult nedenfor. Gjerne kommenter hva du fikk til jul, for det er utrolig kult å vite hva du fikk. Så folkens, vi snakkes i neste video. Ha det bra, god jul. Nei. God sommer og godt nytt år. Ha det bra. Run.